Ja, altså, jeg synes dette er helt fortvilet. Altså, jeg finner meg ikke i at folk går i teater og laver teater uten å skjønne hva de skal gjøre. Bevissthet på hva man skal gjøre. Man kan ikke bare komme og snakke og snakke og snakke. Man må vite hvor man snakker. Og jeg mener, det blir liksom dårlig og dårlig, så man må ha bevissthet, kunnskap. Og kunnskap er det eneste som vil vite hvorfor man holder på med det man holder på med. Begynte så platonisk og rent. En mann og en kvinne, som kun var akademisk ment. Samtaler som brenner i huden. Jeg føler meg som den hippe duden. Jeg sier blir tatt godt imot. Ingenting blir vraket som skrot. Hun blir ikke stresset når jeg er høy og får fot. Hun bare løfter mitt intellektuelle mot. Jeg føler meg sydlig rastløs. Hun er en universelle tøs. Hun er så snill at jeg blir urolig nedentil. Ikke bare urolig, men nærmest helt vill. Dette får jeg ikke til. Hun får meg til å sende dressen til rens. Hun gjør noe generelt med min potens. Hva skal du med en hvit Mercedes-Benz, når du kan snakke og snakke uten å gå lens? Mens praten er rolig og sivilisert, er håpene mine intensivert. Men for ikke å skape forlegenhet, er jeg kåt i all beskjedenhet. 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 Jeg føler meg synlig rastløs. Hun er den universelle tøs. Hun er så snill at jeg blir urolig nedentil. Ikke bare urolig, men nærmest helt vill. Dette får jeg ikke til. Dette får jeg ikke til. Dette får jeg ikke til.